Det Svartmetallen ønsker å gjøre er jo å fortelle det litt sånn sedate norske mennesket at livet har en del ondskap i seg, at det er litt vondt, men at det på en måte er bedre enn å sovne inn foran TV-en. Jeg har følt at liksom tida vi lever i nå er litt sånn, det er litt som slumring på morgenen. At det er sånn, alarmen går, men nei, vi tar det litt senere. At det er et samfunn som på en måte setter det ytre så høyt, og på en måte det fine og det liksom det behagelige, så er det noe ekstremt befriende med å på en måte bare koble på urkrafta og naturen i det, kaste av seg klærne, spøtte blod i trynet på folk. Det er noe med å vrenge bildet av å være et ordentlig menneske som får noe mer menneskelig til å tre fram. Og tåle at ting er stygt, eller at et menneske viser seg fra en stygg side, eller utforsker sånn, hva skjer nå? Det er da det blir kunst, føler jeg. Når man ikke er sånn, men blir mer sånn. Musikalsk så bruker Svartmetallen ekstreme midler. Man henter fram det jeg kaller nattmenneske, da, og bekler det nattmennesket i lyd. Det nattmennesket skal jo ha i seg alt dette onde, skittende, mørke, som på en måte er en del av mennesket, og få det ut. Og da må det på en måte fremstå som ekstremt og mørkt. Når du går inn i et sånt dystert rom, så er det som er dystert, det er jo realitetene. Da jobber hodet på et annet nivå. Det er ikke alltid man har helt kontroll over det selv heller, da. Man må dykke dypt noen ganger, og det tror jeg er sunt for alle. Life itself is never sort of walking on roses. I mean, life itself has both kind of light and dark sides, and I think it's important to engage with the dark side as well, and that's what black metal is also offering to its listeners. And it's a way of also working through those sort of darker emotions, and you're able to release those emotions through listening to music. Det er noen sånne grunnsteiner som selv skal være det, for du skal ikke kalle det for black metal. Og det er ofte veldig raske trommer, dobbelt bass-trommepedal. Du har en bass som ligger der og gnur, men den er ikke så viktig. Det er mye viktigere med gitaren, som er gjerne liksom krisp og væsatt og sånn høyfrekvent. Som en sånn biesverm. Og så har du en vokal som skal være litt sånn som i skjæret. Det skal være høyt oppe i registret. Det skal være så høyt at du bare må gi det hen til liksom den veggen av lyd. Og du får for mye informasjon. Det er en kombinasjon av de elementene som gir en helt sånn distinkt, spesiell stemning. Til tider som man må trene seg litt opp for å høre på det. Sånn som opera. Selv om trommene går i blast beat, så har du gjerne en veldig melodiøs tone som ligger over det, som leker seg sammen med stemmen. Det blir landskap, og det blir svevende. Man hører stemmen som en del av et instrument i stedet for å prøve å få med seg hva de synger, for det er jo alltid umulig. One main thing what our brains are doing when we're listening to music is constantly predict what's going to happen next, how the harmony or the melody is going to change, or how the rhythm is going to continue or change. Black metal often tends to be quite complex or more difficult to understand, and that's exactly maybe the attraction of, you know, being driven towards something which requires a longer process of familiarization to appreciate it. Man må bearbeide det litt, og da oppdager man kvalitetene, og det er jo det som er flott med musikk, og i særdeleshet black metal også. Jeg kan godt høre på det når jeg skal sove. Jeg blir helt avslappet, jeg synes det er så komfortabelt å høre på. Jeg senker skuldrene og glir inn i stemningen. Det er jo noe med en appell til noe mørkt, kaldt, noe natur, norsk natur. Og den oppfatter jeg at vi liksom, den trenger vi litt mer av, den ekte. Ikke bare suvenirtroll og brudeferdige hardanger, men noe rått opprinnelig også. I Norge så har veldig mye av
identiteten vår vært knyttet til landskap og natur. I motsetning til for eksempel Sverige og Danmark, som urbane nasjoner, så har Norge vært en veldig ung kulturnasjon. Når vi da skulle prøve å peke ut hva som skulle bli vår kulturelle identitet, så har alle kunstnerne dreid det rundt landskapet og naturen. Det er kanskje det som på en måte også svartmetallen plukker opp hansken litt fra det og tar det videre. Da. Man anser jo tiden før kristendommen som mye mer ekte, hvor mennesket var mye nærmere naturen. Den gamle norrøne religionen var jo mye mer tett på både omgivelsene og også mennesket som et komplekst vesen og som en kropp. Da. Black metal-musikken er ofte basert på rundt, rytmiske pulser kombinert med en drone, altså en langstrakt lyd. Og det tror jeg er knyttet til noe som veldig primært i oss, som er liksom at når du er i mors liv, liksom. Så det du hører der er liksom hjertet, som er liksom rytmen, og så hører du blodet, som er drona. Jeg tror det er den første lydopplevelsen du har, er i magen til din mor.